Jeg heter Jon Lonar, og jeg eier av Lonar Skogsdrift AS, Sørland. Jeg har jobbet for AT Skog siden 94. Jeg driver et årskvantum på ca. 35 000 kubikk. Hovedområdet Hjartdal, Notodden. Jeg heter Geir Mustrand, og jeg er fra Nysdal. Og jeg kjører for Jon Lonar. Og det er vel ikke tre års tid. Men så har jeg drivet skogen siden 84. Her er vi Sondre. Han er glad i maskiner. Det er en ny rekruttering til skogbruket i Telemark. Ja, jeg heter Einar Eggan, og jeg kjører Buffalo Konse. Kjører etter Jonas Skogsdrift. Jeg jobber i skolen siden 73, men driver med slik tungt utstyr siden 99. Thank you.